Gratulerer. Første, andre og tredje plass. Hva heter dere? Marco. Anton. Jesper. Hvordan var det her? Var det tøft? Ja, det var bløyt løype. Ja, det var ganske høy fart egentlig hele veien. Steinhardt. Hadde dere noen utfordringer underveis, eller gikk alt som det skulle? Girene streika. Han. Hvem kjør? Ja. Hvorfor deltar dere i ungdomsbirken? Er det første gangen? Hæ? Hvorfor deltar dere i ungdomsbirken? Nei, det er jo et stort ritt da. Ja, det er gøy å kjøre ritt. Det er veldig morsomt å ha hjemmebane. Tror du kommer til å sykke birken når du blir eldre? Ja, 100%. Ja, neste år. Blir nok det, må jeg også. Tusen takk og gratulerer med først.